absolut, vi tar den kampen här. Åh ja då, det är 2-0. Telenor lägger av. Är vunnen av Tack för det. Serimestrande på Spillexpo, og det er Bekstre, det er Etrex, J-Walls og Sacred som drar det i land. Seier i CSGO, de ender opp med å få troféet, og nok en gang da, gratulerer så mye til BX3. De har nå tatt som klubb 3 av 3 pokaler.